I Norge det cirka 3 millioner strømmålere på ulike målepunkter. Det cirka 130 nettselskaper som distribuerer strømmen gjennom sine kraftnett. Samt 110 kraftleverandører som leverer strøm. Og sluttkunden kan velge blant over 190 forskjellige tilbud fra kraftleverandører. I tillegg det et antall leverandører av øvrige energitjenester I markedet. Alle disse aktørene utveksler informasjon om kundene, for eksempel om sluttkunden har flyttet, leverandørbytte, forbruksdata, balanseavregning eller opphør av kraftleveransen. La oss ta et eksempel. Når en sluttkunde ønsker å bytte kraftleverandør, inngår det først en avtale om levering av strøm med den utvalgte kraftleverandøren. Kraftleverandøren sender en melding til det respektive nettselskapet om ny leverandør av strøm til sluttkunden. Nettselskapet gir beskjed til eksisterende kraftleverandør, som da må avslutte eksisterende avtale. Nettselskapet bekrefter overfor ny leverandør at bytte ok, og leverer måledata til ny leverandør. Og underlag for sluttoppgjør. Det gjennomføres omtrent 400 000 leverandørbytteprosesser hvert år. Cirka 360 000 for private, og ytterligere 40 000 for næringskunder. Og dette kun ett eksempel av alle markedsprosessene. Som vi akkurat har sett, informasjonsutvekslingen omstendig og tidkrevende, fordi informasjonen desentralisert I systemene til de ulike selskapene. I tillegg det ofte krevende med delvis manuelt arbeid for å vedlikeholde informasjonen I de ulike systemene. Med så mange involverte, det videre lett at retningslinjene som gjelder for kraftbransjen blir tolket forskjellig, slik at markedsprosessene ikke alltid blir fulgt opp. Løsningen Elhub, som håndterer utfordringene til et fremtidig felles system for lagring og utveksling av informasjon I kraftmarkedet. Elhub en nasjonal database for måleverdier, kundeinformasjon, leverandørbytter og øvrige funksjoner som nødvendige for at kraftmarkedet skal kunne fungere effektivt. Elhub vil således bli brukt av markedsaktørene I arbeidet med å håndtere kunder, strømleveranser og øvrige energitjenester. Markedsaktørene vil kun kommunisere med Elhub og ikke med hverandre. Aktørene vil ha begrenset tilgang til Elhub I henhold til autorisasjon fra sluttkunden og I forhold til den rollen de har I kraftmarkedet. For forbrukerne vil innføring av Elhub medføre enklere, raskere og bedre kundeservice fra sin strømleverandør. Elhub fremskynder, forenkler og forbedrer aktørenes prosesser. Det en kostnadseffektiv løsning som myndighetene etter nøye vurderinger har bestemt skal innføres. Elhub garanterer for informasjonssikkerhet og personvern knyttet til kundeinformasjon og måleverdier. I Norge det besluttet at alle målepunkt skal ha installert smarte målere innen 2019. Målerne skal I første gang registrere forbruket per time, men tilrettelagt for oppløsning ned på kvartersnivå. Dette vil I mye større grad muliggjøre anvendelse av dataene for energieffektivisering og forsyningssikkerhet til det beste for sluttkunden. Nettselskapene ansvarlige for innhenting og kvalitetssikring av måleverdiene, hvorpå de sendes til Elhub innen klokken 07 dagen etter det døgnet de gjelder for. Sluttkunden vil få tilgang I Elhub til sine måleverdier fra klokken 09, og gitt fullmakter fra kundene vil kraftleverandører og andre tjenesteleverandører få tilgang på samme tid. Denne prosessen går 24-7 gjennom hele året. Elhub vil således bidra til effektiv utnyttelse av den store mengden data de smarte målerne genererer. De krav til funksjoner og prosesser det legges opp til I et sentralisert informasjons- og kommunikasjonssystem krever avanserte IT-løsninger med høy ytelse, høy sikkerhet og aktsom håndtering av persondata. I tillegg kreves det en kompetent organisasjon til å operere og forvalte oppgavene. Elhub, et selskap I Statnett-konsernet, representerer både et slikt system og en meget kompetent organisasjon.